Hvordan har den siste uka vært, Elling? Ja, siste uka har det vært litt todelt, vil jeg si. Altså, det er jo bestandig artig å komme på jobb her. Det er bestandig givende å gå ut på feltet og trene med guttene. Og så er det jo bestandig sånn at vi ønsker å vinne fotballkamper. Og når vi ikke gjør det, så er det jo sånn at da er ikke allting bare bra. Så litt sånn todelt, men vi er veldig revansjesugen, lyst til å vinne fotballkamper. Så det skal i hvert fall ingen tvile på at vi jobber knallhardt for det. Ja, hvordan er det å reises igjen etter den tida som har vært nå? Og klargjøre seg for en ny kamp? Det er jo sånn at kampene kommer jo tett som hagl. Så det er bestandig godt å få spilt fotballkamper. Og det er jo sånn at nå har vi to uavgjort i serien, og så har vi et tap i cupen. Så nå skal vi ha en seier i Europacupen. Sist gang så holdt man nullen, og nå blir det forhåpentligvis seier, da. Ingenting er bedre enn at vi nå får holdt nullen en kamp til, og så begynner vi å plusse på med skåramål òg. Da er vi der vi ønsker å være. Og det er ingen tvil om at det å være fotballspiller, det krever mer enn fysisk styrke. Det ligger òg en del mentalt som Ja. viktig å ha med Altså, seg. som alt annet her i livet, så er det jo at det er gode opplevelser og mestring som definerer hvor bra vi føler oss. Så det er jo gjennom gode opplevelser og bekreftelser at vi får alt på stell. Og så er det sånn at det er aldri sånn at det er å knipse i fingrene. Du må jobbe, og du må kjempe for å komme dit. Og det gjør vi. Det gjør vi. Ja, for det er allerede nå på torsdag klokka 7 ny hjemmekamp, standard Liège og playoff til Europa-gruppespill. Hvor gira er spillergruppa? Nei, den er gira. Det holdt på å bikke over 100%, så det er ikke noe problem med den spillergruppa her at de ikke vil, ikke ønsker. For det vil de. Og man har jo vært veldig tydelig på at hovedmålet i år har vært Europaspill. Altså, vi har jo hatt flere mål som vi har jobba knallhardt mot. Så Europa har jo vært ett av dem. Og det er særdeles viktig for oss at vi kommer oss inn i et gruppespill. Så der kommer vi til å legge ned blod, svette, forhåpentligvis gledestårer. Og har dere rukket å sette en del på standard Liège og hvilket lag de er? Ja, det har vi jo. Når vi fikk vite hvem vi skulle møte, så har vi jo fått sjekka dem godt ut. Så vi har et godt bilde av hva som møter oss på torsdagen. Det har vi. Hvilket inntrykk har du av dem som lag? Nei, altså, det er jo et historisk stort europeisk fotballag som klinger godt for dem som har holdt på mange år i fotballen. Det er en veldrevet klubb som er god på spillerutvikling, veldig godt akademi. Og så er det et lag som liker å spille fotball. Ønsker å spille langs bakken. Med gode individualister. Så vi er godt forberedt, det er vi. Hvilken kamp ser du for deg at det blir? Jeg ser jo for meg at det blir en tøff, tett match. Hvor det blir viktig at vi har god kontroll på kontradekking og den type ting. Sånn at vi har en god balanse i laget. Men at det blir en tøff og tett kamp, det vil det nok bli. Og Standard Liège, de landa på Åre flyplass i formiddag og er klare til å gi Molde tøff motstand. Den belgiske klubben Standard Liège ankom Molde onsdag formiddag. Med seg hadde de rundt 75 gjester og supportere. Vi snakka med flere av dem som kunne fortelle at de er svært optimistiske foran torsdagens kamp.
Sesongstarten har vært litt ruskete for Standard, men de har mange gode individuelle spillere, og når laget nå har fått noen kamper i lag, mener de at det er tydelig at kvaliteten kommer til å bli svært bra utover høsten. Supporterne til Standard kunne fortelle at de har sett at Molde ikke har vært helt på topp i det siste, og sånn sett er positiv foran torsdagens oppgjør. De har tro på at Standard vil greie å holde nullen. Standard Liège har vært ligamester i Belgia 10 ganger, og vunnet cupen i Belgia 6 ganger. Ja, og publikum, hvilke forventninger har vi til dem på torsdag? Nei, i håpet og tror det at selv om alt ikke har gått på skinner for oss i år, så er følelsene for klubben så sterk at alle mann og damer, det er viktig å ta med det også, møter opp og støtter oss i den perioden vi er nå. Det trenger guttene som er ute på banen, så det håper jeg virkelig at vi er skikkelig patriotisk og får mange på tribunen. Ja, merkes det godt for spillerne hvor mange ser på tribunen? Absolutt. Og stemningen ser der? Ja. Altså, Gud, det, jeg må si det at jeg har jo gjennom årene vært med på mange stadioner rundt omkring, men jeg glemmer aldri en kamp vi hadde her i 2009, hvis de tar det kjapt nå, hvor vi møtte Rosenborg, og det var elektrisk ut på her. Altså, jeg husker håret på hendene mine reiste seg når vi gikk ut på hit nå, og de opplevelsene er det publikum som gir oss. Altså det, og det sitter brent fast i minnet mitt, om det er tornekrattet, om det er langsiden, altså det at de er med på å skape den type elektrisitet altså, rundt kampene våre, det er et minne for livet for oss som er med rundt. Så de er en stor del av det. Både for publikum og for spillerne, kanskje? Ja, jeg håper jo og tror at det er sånn for publikum også, at gjennom gode opplevelser så får de akkurat den samme følelsen. Og så vet jo det at publikum, de er jo akkurat sånn som vi som er involvert i den daglige biten, spillere og trenere. Altså dette her er en idrett som bringer frem sorger og gleder gjennom resultatet. Sjelden at det er midt på at vi går hjem og er mellomfornøyd. Enten så er vi ofte der oppe, eller så er vi der nede utifra resultatet og prestasjon. Så det er jo den samme følelsen vi kjenner på alle sammen. Det har vært en del kamper nå i det siste der. Det har vært mye opp og ned og begge deler. I hvert fall underholdning. Ja, og så følelsesregistret får jo øvd seg på å gå opp og ned. Det gjør det jo, men vi håper jo og vi tror jo steinhardt på det at vi skal gi publikummet vårt mange gode opplevelser utover høsten nå. Og så ønsker vi av hele vårt hjerte at de blir med oss hele veien, så de får oppleve både begge endene av skalaen som de har gjort nå, så skal de få gledene fremover. For de kommer? De kommer. De kommer. Ja, det er ingen tvil om at det er de 11 på banen som må sørge for at det blir mål, men stemningen fra publikum, den er viktig. Vi har jo snakket med et utvalg supportere. Ja, torsdag er det kamp, har du tenkt det dit? Ja, i grunn til har jeg det. Jeg tror det. Du, jeg tror ikke det. Men jeg vil jo støtte dem. Altså, det har skjedd så mye med dem nå at de trenger vel litt medlidenhet kanskje, så kanskje de skulle ha gått på kamp. Ja, jeg tenkte det, ja. Ja, jeg må jo det nå. Laget trenger støtte mer enn noensinne, så det er viktig å stille opp og hjelpe dem. Det kan hende. Jeg er ikke sikker. Ja, selvfølgelig skal jeg på kamp. Hvorfor skal du på kamp? Nei, det er helt naturlig for meg å dra på kamp. Jeg går på alle kamper, og det skulle bare mangle at jeg ikke drar på kamp nå. Det er jo spennende som bare det. For å støtte laget til seier? Jeg tror det er viktig at vi støtter opp under klubben nå. Prøv å få tak i dette her. Prøv å få det til å heie frem litt seier, rett og slett. Vise at man støtter dem, selv om det kanskje ikke går så bra akkurat nå i serien. Jo, de må jo støtte spillerne sine. Det synes jeg nå absolutt.
Nei, jeg er jo på alle kamper, men nå er det del 1 av den aller viktigste kampen og det som gjenstår av 2015-sesongen for oss. Og det er en kamp vi må vinne, og da må vi på tribuna og hjelpe til og sørge for at gutta på banen gjør jobben sin. Ja, hvordan tror du det går i playoffen? Jeg håper de vinner, så vi satser på det. Jeg håper det beste selvfølgelig. Håper litt mer sprut i det enn det det har vært. Det har vært litt for slappt. Da må de sette inn et litt annet gir kanskje. Så blir det vel det også. Jeg håper det går bra. Jeg tror det kommer til å bli en veldig tett og tøff kamp mot et ballsikkert lag. Jeg håper vi greier å vise bedre takter enn vi har gjort det siste, at vi greier å vinne. Nei, jeg tror det blir seier da. Jeg håper at de fortsetter der de slapp mot Zagreb. Og gjør de det, så kan det jo bli utrolig morsomt utover høsten. Ja, vi får håpe det blir seier. Det får vi håpe. Ønsker vi i hvert fall lykke til. Ja, da er vi klar til kamp. Da er vi klar til kamp. Erling er klar, MFK-spillerne er klar, og vi håper publikum er klar for kamp på Aker stadion klokka 7 førstkommende torsdag. Velkommen.